Hallo. Ok, nå har jeg bestemt meg for at jeg ikke orker å legge ut videoblogg for spørsmålsrunden. Jeg har virkelig prøvd. Det går ikke. Jeg får ikke det å redigere, og hvis jeg ikke redigerer, så blir det jeg sier så mye feil at alle begynner å være nok. Så derfor skal jeg heller kanskje begynne å videoblogge, så så lurer jeg på, har du vært om et program som jeg kan legge ut på, jeg bruker det der Windows Movie Maker. Bare at hvis jeg skal legge det ut på YouTube, så funker ikke. Da er det feil fil og sånt. Går det an å skifte filformaten på det? I så fall, hvis du vet det, bare skriv en kommentar så jeg får vite det, for at ellers må jeg ha et annet videoredigeringsprogram. Og det hadde vært flott om du hadde hjulpet meg da. Så kanskje jeg blir litt mer ivrig på å redigere videoer. Nei, legge ut videoer. Herregud. Helt vekk. Nå sitter jeg forresten hjemme alene. Ingenting å finne på. Ingen som snakker på hjemmesiden. Og ja. Nå sitter jeg her med grisen. Hei. Ja. Den er kul. Den høytaler bare sånn, du vet, det er ikke en kosebomse. Men da snakkes vi vel en annen gang. Skal kanskje begynne å videoblogge mer, så ja. Bare fortsette å følge med og kommentere masse, så blir jeg kjempefornøyd. Ha det!